Talking and being broke, that's all y'all look good for. Mad cause your bookkeepers keep saying you need to get booked more. Hallo, velkommen til en ny video på min kanal. I dag jeg her med Jonas, og vi skal ha squat challenge. Det vil da si at vi skal sjekke hvem av oss greier å ta mest i squats. Jeg tror jo da Jonas, på grunn av han er egentlig sterkere enn meg. Jeg tror Andreas. Du tror meg? Ja, vi får se. Men nå skal vi i hvert fall begynne med oppvarming, og så skal vi begynne med 40 kilo, og så bygge dere opp derifra. For deg som lurer på det, så tror jeg skal begynne å legge ut videoer igjen. Jeg skal begynne med en video i uka, og de kommer til å komme ut på mandager, mest sannsynlig. Så da blir det en video i uka, hver mandag, og det blir mest sannsynlig mer treningsrelatert enn det har vært før. Men ja, nå begynner vi med oppvarmingen. Nei, f***, det er bare kamera. Før vi begynner, vil du bare komme med alle unnskyldningene dine nå? Jeg har ikke unnskyldninger. Jeg har ikke unnskyldninger. Nei, nei. Jeg trente da bein for 2 uker siden, så det er unnskyldningen min. Altså, har det vondt i ryggen, og Jonas er sterkere enn meg, basically. Nei, jeg har 2 treninger da, så... Åja, jeg trenger opp den. Hva faen? Hatt den rumpa her. Maksvekt. Squats. Nå sånn. Men det nærmeste er tyngre vekter, det. Ja. Tre. Mellomting. Ja. Ja. Ok, 100 kilo. Har vi på knee sleeves og belte. Og så skal vi sette opp kamera sånn at vi kan spotte. Det var den god, ikke? Ja, det var
Ja, det var solid, bra plan. Det var det. Ja, det var det.1, 2, 3, 4, 5, 6. Og til sammen blir det da 160. A.k.a. bilen 160. Siri, hvordan spotter man squat? Slik lyser du vanskelig. Hvordan belyser baderommet? Det var ikke helt overhovedet. Nei. Alt du squat squat. Alt du squat squat. Det var faen det jeg skulle gå på. Den her er såpass lav at hvis jeg kjenner det ikke går, så er det bare å... Vent. Vinneren av vekten på grunn av han brukte flest vekter, så da er det bare rett og rimelig at han rydder opp, synes jeg. Han vant jo da, han hadde 150, og jeg hadde 130 kilo. Så skal vi sikkert ha en eller annen benkpresskonkurranse og en markloftkonkurranse eller noe sånt, der jeg skal knuse han. Men ellers, takk for at du så på. Lik, abonner og alt det der, så ses vi i neste video. Ha det bra. No.